hadde aldri trodd at livet kunne bli. En stad det var så godt å være i. Du her og meg alltid lover elske deg. Vil du følge meg på livets veg? For du er alltid drømmer om å ha. Vi bare følger deg og har det bra. Når du spiller til... Ja, folkens, hei og velkommen til en slags presentasjonsvideo av studioet mitt her på Leikanger. Så vær så god, stikk på. Ja, folkens, da jeg må komme inn i studioet, og her er da min arbeidsplass, så jeg tilbringer litt tid til her nå i studioet. Jeg har en skjerm her som jeg bruker som arbeidsdel, da jeg har oversikt over alle lydspor og slikt. Så har jeg også en touchskjerm her, jeg har en annen skjerm også jeg da kan... delvis å bruke som en slags mixer eller oversikt over alle plugins og slik som jeg bruker her i studio. Når det gjelder plugins, så skal jeg komme litt tilbake til hva det er for noe for deg som ikke vet om det, og hvordan jeg bruker det. Så i mellomtiden så skal vi ta en liten rundtur her i resten av studiet og studio og se hvordan det ser ut her. Ja, her er da utvalget som jeg har av gitarer i studioet mitt. Til venstre så er det en Fender Telecaster Baja ifra meksikansk produsert. Og så har jeg en Fender Stratocaster som også er meksikansk produsert. Og så har jeg da en Takamine akustisk gitar som er vel så godt egnet i både studio og live sammenheng. Til opptak av blant annet vokal og gitar så har jeg da en mikrofon her som heter MT87. Og det er en mikrofon som egner seg både til vokal og til gitarspilling. Pluss at jeg da har en Rode, eller Røde NTK-mikrofon som også da blir godt, eller veldig mye brukt til innspilling av akustisk gitar og vokal. Begge to er jo kondensatormikrofoner. Til opptak i studio så har jeg da et lydkort som er da 8 spors, eller 8 inn og 8 ut. Og det er et lydkort fra M-Audio som heter Fast Track Ultra 8 her. Og til lytting så bruker jeg da en hodetelefonforsterker som heter LEM. Til lytting så bruker jeg to høytalere, to monitorhøytalere ifra SLX Audio, så er vel på hver ca. 125 watt. Og så har jeg også to oppe da, så jeg bruker da til mer sånn til diskant og litt mer fylde da, kanskje da. Og i tillegg så har jeg da en på en sub-høytaler ifra SLX Audio, så det står på gulvet, ikke så godt lys her, men det er da en sub-høytaler som yter ca. 175 watt. En annen sak som jeg også har, det er noe fra TC Helicon, eller TC Electronics, som heter Voice Live 2. Og det er en sak som blir veldig mye brukt i studio rundt om, til blant annet å få fram litt sånn chair-effekt. Do you believe in love after love? Litt sånn, ja, det er vokalprosessor, mer eller mindre, og... Man kan også bruke den til å spille inn kassagitarer via line-in-pluggen. Og her er masse gode effekter, både klang og delay og det som hører med. Og den er ganske
Jeg ganske god til å bruke som vokalprosessor i forbindelse med å legge på kor, for det også, i tillegg til en vokalprosessor, så det også en slags kormaskin som du kan bruke. Det slik som blir brukt veldig mye i både mellomstore og store studier også, så det et veldig bra produkt. Da kommer det inn noen tamburiner for eksempel. Ja. Om vi kunne velge om igjen, ja, dette var også en liten utkast fra en låt som Roger Haugen har da skrevet tekst til meg til. En annen ting også du kan bruke iPaden til, hvis du da blir med inn i innspillingsstudiet der mikrofonene er. Det er jo det at du kan justere mikrofonsporet for eksempel, slik som du vil ha det selv. Og det letter også situasjonen for oss som driver og spiller inn musikk alene. Jeg kan være her inne og justere mikrofonnivået mitt selv. Kan du gå inn og velge forskjellige presets her, kan du se da. Ganske fin sånn stemme da, som du kan bruke. Går litt inn i presetsene på denne her også. Denne omvisningen i studio mitt her på Leikanger ved veis ende. Jeg håper dere har fått litt mer informasjon eller litt mer nytte av det jeg har vist og fortalt om her. Og hvilke muligheter og utstyr, hjelpemidler som finnes her i studioet. Så hvis det noen der ute så trenger hjelp til å spille inn eller gjøre opptak av vokal, gitar, kassegitar, elgitar, kanskje lagt på litt tromme og andre rytmer og slikt, så vet dere at det har muligheten til å få hjelp til det her. Så med de ordene så takker jeg for meg, og så sjås vi sikkert på et senere tidspunkt.